Jeg heter Golara og er daglig leder i Linju. Vi er en språkskole og en edtech-bedrift. I dag så er vi 65 medarbeidere, i tillegg til at vi har en god del samarbeidspartnere. Så vi har vokst. Vi har veldig mange fornøyde kunder fordi vi klarer å flette sammen pedagogikk og teknologi. Det unike ved Huma var at det dekket vår behov for å få informasjonen enkel over på en HR-plattform. Og det gikk bare på noen minutter, rett og slett. Og så fikk vi god oversikt over kompetansen som de ansatte hadde. Og den kompetansemodulen bruker vi hyppig. Og etter hvert når fravær og feriemodulen kom på plass, så er det også noe som har gitt oss god oversikt. Integrasjonen med TrippelTex har jo vært en stor pluss, fordi da har vi et HR-system som kommuniserer med det systemet vi bruker for utbetaling av lønn og så videre. Og det trengs, for da sparer vi tid på den kommunikasjonen mellom personaladministrasjon og lønnsavdelingen, og kan heller bruke den tida på strategisk HR-arbeid og kultur. Vi ansatte nylig en ny kurskoordinator som heter Kristine, og da brukte vi Humas onboardingsmodul i den prosessen. Og da fikk vi sikret at hun fikk alle tilgangene hun trengte, nødvendig utstyr, fikk den oppfølgingen hun trengte med 2-månederssamtale, 4-månederssamtale. Og det som var så gøy å se var hvor fort hun følte seg hjemme i Linju, og hvor fort hun klarte å være en fullverdig ansatt og prestere som en dreven linjuer. Kristine heter jeg, og jobber som kurskoordinator hos Linju. I min stilling som kurskoordinator så går det veldig mye tid på å sjekke kapasitet, sjekke stillingsprosenter, sjekke kvalifikasjoner på lærere for å bemanne forskjellige ting. Huma er jo da et system som har plassert alt sammen i ett. Så det sparer meg for å sjekke innom veldig mange forskjellige systemer og manuelle prosesser som vi har benyttet oss av tidligere da. Så det har spart meg for mye tid og åpnet opp masse arbeidskapasitet. Den modulen som jeg har satt mest pris på i min stilling som kurskoordinator er jo fraværsmodulen, hvor jeg har god oversikt over hvem som er tilgjengelig for øyeblikket. Stort sett egentlig mest fordi at jeg maser mye på mennesker når det er mye kurs, mye som skal bemannes, mye sykdom. Da er det veldig greit å kunne oversiktlig se hvem det er jeg kan mase på, ikke. Men også det å enkelt kunne se kvalifikasjonene til de ansatte og hvilken stillingsprosent de har, og hvem som er fast ansatt, og hvem som er timesbetalt i henhold til prioritering. Vi som samarbeider tett med Huma opplever at vi blir hørt, at de ser våre behov som en litt mindre bedrift, og at de er veldig åpne for innspill og tenke fremover.